litt grunnen til at jeg har lyst til å ta opp familien din, det er jo egentlig ting som jeg har opplevd utenfra uten å kjenne deg så godt. Og det er jo på en måte noe av mine observasjoner basert på Instagram stories da, så det er ikke sikkert det alltid reflekterer. Men det som slår meg er jo det at det virker som at det er et utrolig godt samhold i familien, som kanskje, det er en slags moderne familie med både mor og far din som kanskje har bygd egne familier på siden. Men det at dere har det så utrolig artig i lag, og noen av de aktivitetene dere finner på, du kan kanskje gi de beste eksemplene på noe av det dere gjør, enten om dere er på hytta eller eller annet, men det virker som at dere har et ganske sånn unikt samhold, og er utrolig liberal, og på en måte, det virker som at det er en veldig stor frihet i å være tilknyttet av den familien dere har skapt. Ja, absolutt, og det er som du påpeker, Kristoffer, vi er jo en familie vi også, og det er definitivt en modern family, så det er ikke problemfritt, men det sagt, så har vi et ekstremt godt samhold, vi kjernefamilien, mamma, pappa, jeg, Anette og Christian. Og når vi er sammen, så er det mine favorittmennesker å være sammen med i hele verden. Når jeg har det som aller best, så er jeg sammen med de fire. Og det er jo ikke så ofte at vi er bare oss. Når vi først er oss, så blir jeg jo så sykt glad at jeg poster mye på sosiale medier. Når jeg poster mye på sosiale medier, så er det generelt fordi jeg er glad. Når jeg ikke poster mye, så er det fordi jeg ikke er så glad. Så det kan man jo ta med seg videre. Men vi gjør som du sier da, vi danser mye, vi finner på sprell, vi utfordrer hverandre, vi kjører alltid masse høy musikk, vi synger, vi skåler, vi og som du sier, det er stor takhøyde for å være seg selv, og vi har lært det helt fra barndommen, at den beste versjonen av deg selv er når du er deg selv. Og vi har jo også sett det, ikke bare gjennom tale, men også gjennom eksempel med både mamma og pappa, som bestandig har vært seg selv. Vi har kanskje syntes at det har vært litt teit og av og til litt slitsomt i vår oppvekst, men like fullt så har vi sett at det går fint, og at man er lykkeligst når man er seg selv. Og det er det jeg sitter igjen med kanskje mest fra liksom barndommen og oppveksten, og det man har lært er at det spiller kanskje ikke så stor rolle hva du gjør, så lenge du gjør det som du er opptatt av, og så lenge du på en måte jobber hardt med det, men at du er deg selv og er den beste versjonen av deg selv hele tiden. I hvert fall prøver å være det. Og så er det det som jeg var tilbake til med hvorfor jeg er så engasjert i jobben min, og det jeg har drevet med tidligere, og det er dette med at jeg hele tiden lærer, og det har jeg lært av dem også, at det med evig læring, og det å være nysgjerrig på alt, og det å alltid gjøre nye ting, så for eksempel mamma og pappa, de dro nesten aldri til samme land når vi var på ferie, de dro nesten aldri til samme restaurant når vi dro ut og spiste. Det var alltid å liksom oppleve noe nytt, se noe nytt, og jeg er helt likedan. Jeg synes jo det er fantastisk med spennende restauranter og kulturer og land og alt sånt, men jeg vil se så mye som mulig, og det har jeg i stor grad fra dem. Og det at man skal være god mot mennesker, det har jeg definitivt også fra dem. De har alltid vært snakket pent om andre. Vi er ikke en sånn sladre- og baksnakkingsfamilie. Vi ser det positive i det aller meste, og det er jeg veldig glad for, for det er kanskje det som gjør meg mest deprimert og i dårligst humør, er å høre at folk prater vondt om andre mennesker.